Takk for det, president. Det var bra ministeren kom. Jeg har et spørsmål til olje- og energiministeren. I en leierartikkel i Bergens Tidende 19. januar 2010 blir det stilt spørsmålstegn ved Statnett sitt truverde når det gjelder utbyggingen av den planlagde 420 kV-linja i Hardanger. Bergens Tidende har ved et annet høve vist til at kommunikasjonsdirektøren i Statnett på NRK hevde at linjenettet til Bergen var rødglødende, medan avisa kunne dokumentere at det var god kapasitet på linjenettet, selv i en kuldeperiode. Dette er ødeleggende for tilliten til Statnett. Hva vil statsråden gjøre for å gjenopprette tilliten? Statsråd Riis-Johansen. President, den uttalelsen representanten Lødemel viser til kom i en debatt knyttet til utredninger som Norsk Turistforening har lagt fram. Bergens Tidendes påfølgende faktasjekk omkring kapasiteten på nettet inn mot Bergensområdet ble kommentert av Statnett ved foretakets kommunikasjonsdirektør. I kommentaren så blir det vist til at kraftoverføringen inn mot området sant nok skjer med en tilstrekkelig sikkerhetsmargin i de fleste av årets timer. Kommunikasjonsdirektøren viser til at problemet er at i stadig flere av årets timer kjøres nettet inn mot området uten rom for feilhendelser, noe som kan føre til mørklegging. I denne sammenhengen så er det viktig å peke på at nettet må dimensjoneres for maksimalt forventet toppforbruk, og ikke et gjennomsnittlig forbruk gjennom året. Både Statnett og NVE har i skriftlige uttalelser til rapportene bekreftet problemene med forsyningssikkerheten i BKK-området. En sikker kraftforsyning bygger på prinsippet om at en hvilken som helst komponent i sentralnettet skal kunne falle ut uten at samfunnet blir berørt. BKK-området har høy egenproduksjon av kraft, høyt forbruk og et svakt overføringsnett. I vinterhalvåret er det stort behov for overføring av kraft inn i området. I sommerhalvåret er det behov for å få krafta ut. Toppforbruket i BKK-området har de siste 5 årene økt med 30%. I dag er det 2 overføringsledninger inn til regionen, ledningene Mauranger-Samnanger og Modalen-Evanger. Utfall av den ene overføringsledningen skal tåles uten at kunder berøres. Samlet import kan dermed ikke overskride kapasiteten til ledningen Mauranger-Samnanger, som har en kapasitetsgrense på 800 megawatt. I perioder så er det nå imidlertid et overføringsbehov inn til området på nær 900 megawatt. Allerede i dag drives det altså med for stor risiko for at feilsituasjoner vil føre til at forbrukerne i hele regionen mister strømmen. Samtidig øker faren for langvarig utfall. BKK har faktisk innført automatisk forbruksfrakobling ved kritiske situasjoner for å begrense omfanget av mørklegging. Omfattende bruk av forbruksfrakobling er etter mitt syn uakseptabelt. Slik bruk viser at nettet ikke har kapasitet til å forsyne økte maksimale belastninger i BKK-området. Som kommunikasjonsdirektøren i Statnett viste, så øker altså dette antallet timer med sårbar drift. Situasjonen er kritisk for en region med landets nest største by, og også en region med vitale industri- og petroleumsanlegg. Det er stort behov for å sikre en krafttilførsel som er sikrere til BKK-området. En svikt i krafttilførselen vil ha omfattende konsekvenser for næringsliv, for forbrukere og for velferd i regionen. Takk. Bjørn Lødemel til oppfølgingsspørsmål. President, jeg takker for svaret, og jeg ser at det er en vanskelig sak, men jeg håper likevel at ministeren tar på alvor de kritiske signaler som er kommet om utgreiingene til Statnett. Jeg mener Bergens Tidende driver god kritisk journalistikk. De har sett fokus på en svært viktig sak, både for regionen og for landet. Vi ser mange eksempler på at folk engasjerer seg mot kraftlinjer i Hardanger. Det er også viktige moment i rapportene fra samfunns- og næringslivsforskning og fra Vista Analyse som peker på dette. Og det blir også reist spørsmål om spenningsoppgradering av eksisterende nett, eventuelt kombinasjon med et SVC-anlegg, kan redusere behovet for den nye linja. Hva tenker statsråden om at så mange engasjerer seg, og at det blir stilt så mange kritiske spørsmål til utgreiingen fra Statnett mange steder? Statsråd Terje Riis-Johansen. President, for det første så er det jo sunt for en generell saksbehandling i Norge at det er engasjement, og at påstander blir prøvd og i og for seg også blir kritisert. Sånn sett så mener jeg debatt i den saken som representanten her nevner, som i andre saker, det skal vi være glad for. Når det gjelder engasjement i forhold til kraftledninger, så mener jeg at vi ser en inngang, et engasjement som er på den ene siden forståelig,
men som på den andre siden som også krevende for beslutningstagerne, for det at det vil veldig ofte være lokal motstand i forhold til utbyggingsprosjekter, samtidig som en ser at i forhold til et nasjonalt behov, så det behov for å gjøre utbygginger. Og situasjonen vi har i Midt-Norge nå, et godt eksempel på det. Altså der har vi som storsamfunn forsømt oss med linjeutbygging og også kraftutbygging over tid, og vi ser i dag at vi har en vanskelig situasjon. Vi må sørge for at vi ikke får flere Midt-Norge-situasjoner i Norge. Bjørn Lødemel. President, jeg takker for svaret. En annen sak som også engasjerer prissonepolitikken på strøm. Denne måten å regulere pris på strøm skaper store prisforskjeller og utfordringer både for næringsdrivende og for privatpersoner. Senest i Dagens Næringsliv i går ble det vist til at etter at det 4. prisområdet for strøm ble opprettet 11. januar, har dette ført til stor økning i strømprisen på Østlandet. Vil statsråden ta en kritisk gjennomgang av ordningen med prissoner for strøm for å se om dette den beste måten å løse flaskehalsproblemet på? Statsråd Riis-Johansen. Men president, prissoner jo nettopp et eksempel på at vi har for lite nett, på at vi har for dårlig kapasitet, og at det har vært forsømmelser over lang tid i forhold til kraftnettet vårt. Så vi kan ikke både være kritiske til nye nettutbygginger, nye linjeføringer og bygging infrastruktur, og samtidig være kritisk til prisområder. Hvis vi ønsker, som meg, en felles pris på strøm i Norge, så må det bygges mer nett, og vi kan ikke regne med at ikke det skjer uten at det blir noe motstand, uten at det vil også skje i områder hvor lokalbefolkningen ikke ønsker at det skal skje. Så nettopp det som vi nå ser i forhold til pris, det beste argumentet og det beste synliggjøringa på at vi i dag har et for dårlig nettsystem, at det må bygges mer nett i Norge.